Leksjon 1. Nedgangen i produksjonen. Hei, Anna. Jeg har sett de stengte fabrikkene og de fastlåste samlebåndene i Anderson, Indiana og Southgate, California. Det er ganske slående, er det ikke? Det er det virkelig, John. Disse bildene gjenspeiler betydelige endringer i det amerikanske produksjonslandskapet. Hva tror du forårsaket denne nedgangen? Jeg tror globalisering spilte en stor rolle. Mange selskaper flyttet produksjonen til utlandet for å redusere kostnadene. Hva føler du om det skiftet? Selv om det kan være økonomisk fordelaktig for bedrifter, resulterer det ofte i tap av arbeidsplasser i lokalsamfunn. Hvilken innvirkning tror du dette har på arbeidstagere? Det skaper en følelse av usikkerhet og frustrasjon, spesielt for de som har viet livet til disse jobbene. Har du lagt merke til noen forsøk på å revitalisere disse områdene? Ja, noen lokalsamfunn har satt i gang programmer for å tiltrekke seg nye bedrifter. Det er et skritt mot bedring. Hva annet tror du kan gjøres? Å investere i utdannings- og omskoleringsprogrammer kan hjelpe arbeidere med å gå over til nye næringer. Tror du det ville vært effektivt? Absolutt. Å utstyre individer med nye ferdigheter er avgjørende for å tilpasse seg et arbeidsmarked i utvikling. Hvilke bransjer tror du er lovende for fremtiden? Teknologi og fornybar energi ser ut til å vokse felt. De tilbyr muligheter for innovasjon og bærekraft. Hvordan ser du på fremtidens produksjon? Leksjon 2. Utvide forretningshorisonter. Hei, Anna. Har du tenkt på at vi bør tenke på å utvide til utlandet? Det kan øke salget vårt betydelig. Det er en interessant idé, John. Hvilke markeder mener du vi bør målrette oss mot først? Jeg tror fremvoksende markeder i Asia og Afrika gir store muligheter. De har voksende middelklasse som er ivrige etter nye produkter. Hva synes du? Jeg er enig. Men vi må også vurdere de kulturelle forskjellene og tilpasse våre strategier deretter. Hvordan foreslår du at vi stiller oss til dette? Det er viktig å gjennomføre grundige markedsundersøkelser. Å forstå forbrukernes preferanser vil hjelpe oss med å skreddersy tilbudene våre. Har du erfaring med internasjonale markeder? Jeg har jobbet med noen få prosjekter med internasjonale kunder. Det lærte meg viktigheten av effektiv kommunikasjon og kulturell sensitivitet. Hvilke utfordringer ser du for deg i denne utvidelsen? Navigering i regelverk og handelspolitikk kan være komplisert. Vi må være godt informert for å unngå potensielle fallgruver. Hvordan kan vi sikre etterlevelse? Rådgivning med juridiske eksperter og lokale partnere kan veilede oss gjennom regelverket. Det er avgjørende å ta informerte beslutninger. Hva er dine tanker om logistikk? Det er viktig å etablere pålitelige forsyningskjeder. Vi må sørge for rettidig levering samtidig som vi minimerer kostnadene. Det er en balansegang, er det ikke? Leksjon 3. Observere endring over tid. Morgen, Anna. For folk som har levd gjennom denne perioden, har endringene virket ganske bemerkelsesverdige, ikke sant? Absolutt, John. Endringstakten i teknologi og samfunn er forbløffende. Hvilke spesifikke endringer skiller seg ut for deg? Fremveksten av digital kommunikasjon har forandret måten vi kobler på. Det er vanskelig å forestille seg livet uten smarttelefoner og sosiale medier. Hva med deg? Jeg synes skiftet mot bærekraft og miljøbevissthet er bemerkelsesverdig. Folk blir mer bevisste på deres innvirkning på planeten.
Det er sant. Det er inspirerende å se enkeltpersoner og bedrifter ta i bruk miljøvennlig praksis. Tror du denne trenden vil fortsette? Jeg tror det. Etter hvert som klimaendringene blir mer presserende, vil bevissthet drive ytterligere endringer i atferd og politikk. Hvilke andre områder tror du vil utvikle seg? Arbeidsmarkedet er også i endring, med mer vekt på fjernarbeid og fleksible timeplaner. Det endrer hvordan vi ser på balanse mellom arbeid og privatliv. Ja, og det kan føre til en mer fornøyd arbeidsstyrke. Det er interessant å se hvordan disse endringene påvirker hverdagen vår. Hva håper du å se i fremtiden? Jeg håper på et mer inkluderende samfunn der alle har like muligheter. Det er avgjørende for fremgang. Hva med deg? Leksjon 4. Generasjonsperspektiver. Hei, Anna. Hørte du om rapporten der en 60 år gammel svensk mann overgikk en 20-noe? Det utløste en god prat. Ja, det gjorde jeg. Beskjeden om at kanadiere har blitt late er ganske provoserende. Hva er din mening om det? Jeg tror det forenkler en kompleks sak. Livsstilsvalg og prioriteringer varierer mellom generasjoner. Hvordan ser du på generasjonsforskjellene? Hver generasjon står overfor unike utfordringer. Yngre mennesker sjonglerer ofte med flere ansvarsområder, noe som kan påvirke livsstilen deres. Hvilke utfordringer tror du eldre generasjoner møter? De håndterer ofte helseproblemer og tilpasser seg raskt skiftende teknologi. Det er en annen type press. Hvordan kan vi bygge bro mellom generasjoner? Å oppmuntre til dialog og forståelse kan hjelpe. Vi bør dele erfaringer og lære av hverandre. Hva med mentormuligheter? Det er en god idé. Eldre individer kan tilby uvurderlig innsikt, mens yngre generasjoner kan bringe nye perspektiver. Hvordan ser du dette i samfunnet ditt? Jeg har lagt merke til initiativer som fremmer aktiviteter på tvers av generasjoner. De fremmer forbindelser og gjensidig respekt. Hva tror du vi kan gjøre for å støtte denne innsatsen? Vi kan være frivillige eller lage programmer som oppmuntrer til samarbeid. Det er viktig å bygge et sammenhengende fellesskap som verdsetter alle generasjoner. Leksjon 5. Hagearbeidsansvar. Morgen, Anna. Om sommeren skrev jeg også at jeg skulle klippe gresset, luke hagen og vanne plantene. Liker du hagearbeid? Det gjør jeg. Hagearbeid kan være ganske terapeutisk. Det er givende å se hardt arbeid lønne seg med vakre planter. Hva liker du best med den? Jeg setter pris på tilknytningen til naturen. Å pleie planter gir en følelse av prestasjon. Har du en favorittplante du liker å dyrke? Jeg elsker å dyrke urter som basilikum og mynte. De er nyttige på kjøkkenet også. Hva med deg? Jeg liker å dyrke tomater. Det er ingenting som er som hjemmedyrkede produkter. Hvordan holder du hagen din blomstrende i varme måneder? Regelmessig vanning og mulching er viktig. Det hjelper å holde på fuktigheten og beskytte plantene. Har du møtt noen utfordringer i hagearbeidet ditt? Ja, det kan være frustrerende å håndtere skadedyr. Jeg har måttet lære naturlige metoder for å holde dem i sjakk. Hvilke strategier bruker du? Jeg foretrekker følgeplanting. Enkelte planter kan avskrekke skadedyr naturlig. Det er fascinerende hvordan naturen fungerer sammen. Hvilke hagemål har du for denne sesongen?
Jeg vil utvide grønnsakshagen min og eksperimentere med nye varianter. Det er spennende å prøve noe annerledes. Leksjon 6. Herligheter til frokost. Hei Anna, jeg gleder meg til å stå opp nå. Moren min lager frokost til meg, og det er alltid deilig. Det høres fantastisk ut, John. Hva spiser du vanligvis til frokost? Jeg har egg, bacon, toast og appelsinjuice. Det er en så klassisk kombinasjon. Hva er din favorittfrokost? Jeg elsker pannekaker med frisk frukt og lønnesirup. De er så luftige og tilfredsstillende. Liker du å lage frokost også? Iblant. Jeg liker å lage omeletter med ulike fyll. Det er gøy å eksperimentere. Hva synes du gjør en god frokost? Jeg mener at en god frokost bør være balansert. Det skal gi energi til å starte dagen riktig. Hvordan føler du deg etter frokosten? Jeg føler meg energisk og klar til å takle dagen. Det setter virkelig en positiv tone. Har du noen frokosttradisjoner i familien? Ja. Vi har ofte familiebrunsj i helgene. Det er en fin måte å tilbringe tid sammen på. Hva med deg? Vi har tradisjon for å prøve nye oppskrifter hver søndag. Det holder ting spennende. Hvilken ny oppskrift vil du prøve? Leksjon 7. Arbeidets løfte. Hei Anna, jeg tror vi vil forløse løftet om Amerika i det 21. århundre gjennom vårt arbeid. Hva er dine tanker? Det er en overbevisende uttalelse, John. Arbeiderpartiet har alltid vært en hjørnestein i fremskritt. Hvordan tror du vi kan oppnå dette? Ved å investere i utdanning og opplæring kan vi styrke arbeidstagere til å trives i den utviklende økonomien. Hvilken rolle tror du teknologien spiller i dette? Teknologi kan øke produktiviteten, men det krever også at arbeidere tilpasser seg. Vi må sikre at alle har tilgang til læringsmuligheter. Absolutt. Det er viktig å bygge bro over det digitale skillet. Hvordan kan vi støtte de som kanskje sliter med disse endringene? Fellesskapsprogrammer som tilbyr opplæring og ressurser kan være svært effektive. Det handler om å bygge et støttende nettverk. Hva annet tror du er avgjørende for suksess? Samarbeid mellom bedrifter og utdanningsinstitusjoner kan skape veier for vekst. Det er en vinn-vinn-situasjon. Ja. Dette partnerskapet kan sikre at læreplanene stemmer overens med bransjens behov. Hva ser du for deg for fremtidens arbeid? Jeg ser for meg en arbeidsplass som verdsetter kreativitet og innovasjon, som fremmer en kultur der alle kan bidra meningsfullt. Leksjon 8. Fortjenesteperspektiver. Hei Anna, jeg har analysert våre nåværende strategier, og jeg tror vi må øke fortjenesten betydelig. Hei John, det er et avgjørende poeng. Hvilke strategier tror du vil være effektive for dette? En god idé er å utforske nye markeder som vi ikke har benyttet oss av ennå. Absolutt, å utvide vår markedsrekkevidde kan gi betydelig avkastning. Hvilke markeder vurderer du? Jeg er spesielt interessert i den teknologikyndige demografien i fremvoksende økonomier. De ser ut til å ha en økende appetitt på produktene våre. Det er en spennende tilnærming. Tror du vi må justere markedsføringsstrategiene våre for disse markedene? Ja, definitivt.
Det er viktig å skreddersy markedsføringen vår for å gjenspeile lokale kulturer. Jeg er enig. Kulturell følsomhet kan forbedre merkeoppfatningen enormt. Hvordan foreslår du at vi samler innsikt om disse kulturene? Vi kan gjennomføre undersøkelser eller samarbeide med lokale påvirkere for å få autentisk innsikt. Det høres lovende ut. Å engasjere seg med lokale eksperter kan gi uvurderlig informasjon. Hva er vårt neste steg? Vi bør planlegge et møte for å brainstorme videre og bevilge ressurser til markedsundersøkelser. Leksjon 9. Designdiskusjoner. Morgen, Anna. Jeg tenkte på det kommende prosjektet vårt og designelementene vi skulle inkludere. Hei John, det er et fantastisk tema. Hvilken stil foretrekker du til designene? Jeg liker moderne og minimalistisk design. De har en tendens til å formidle klarhet og raffinement. Jeg deler den følelsen. Minimalisme lar ofte produkter skinne uten unødvendige distraksjoner. Nøyaktig. Har du sett noen nyere trender innen minimalistisk design som vi kan ta i bruk? Ja, det ser ut til å bli populært å inkludere naturlige materialer og jordfarger. Det kan gi et forfriskende preg. Synes du vi også bør vurdere funksjonalitet i designene våre? Absolutt. Et design må ikke bare være visuelt tiltalende, men også praktisk for bruken. Høyre. Å finne den rette balansen kan forbedre brukeropplevelsen betydelig. Hvilke funksjoner vil du prioritere? Jeg vil fokusere på brukervennlighet og holdbarhet, de er avgjørende for kundetilfredshet. Flotte poeng, Anna. Det er viktig at vi har sluttbrukeren i tankene gjennom hele designprosessen. Leksjon 10. Helsesamtaler. Hei, Anna. Jeg har tenkt på å holde meg frisk denne sesongen, spesielt med kulden rundt. Hei John, det er definitivt en klok vurdering. Jeg husker jeg ble forkjølet forrige uke, det var forferdelig. Å nei. Jeg vil definitivt ikke bli forkjølet. Hva gjør du for å unngå å bli syk? Jeg sørger vanligvis for at jeg vasker hendene ofte og opprettholder et balansert kosthold. Det er utmerket praksis. Tar du også noen vitaminer eller kosttilskudd? Ja, jeg tar vitamin C daglig, det bidrar til å øke immunforsvaret mitt. Det er en god idé. Jeg kan begynne å gjøre det også. Hva med trening? Regelmessig trening er også viktig. Det holder kroppen din sterk og motstandsdyktig mot sykdommer. Jeg er enig. Kanskje vi bør oppmuntre hverandre til å opprettholde en konsekvent treningsrutine. Det høres ut som en plan. Ansvar kan utgjøre en betydelig forskjell i vår helsereise. Absolutt. La oss forplikte oss til det og dele fremgangen vår regelmessig. Leksjon 11. Skolearbeid og sosial dynamikk. Hei Anna, jeg tenkte på Natalie og hvordan hun hadde det med å begynne på den nye skolen. Hei John, ja, jeg husker at hun nevnte at hun visste at skolearbeidet ville bli vanskelig. Nøyaktig. Men til tross for det følte hun godt med menneskene hun hadde møtt. Er ikke det interessant? Det er det virkelig.
Å bygge relasjoner kan ofte lette presset fra utfordrende akademikere. Høyere. Det er som å ha et støttesystem som gjør at arbeidsmengden føles mindre skremmende. Definitivt. Nevnte hun noen venner hun har fått så langt? Hun snakker om en gruppe klassekamerater som virkelig er støttende og oppmuntrende. Det er fantastisk. Det virker som de hjelper hverandre med vanskelige oppdrag. Ja, samarbeid kan være et kraftig verktøy i læring. Har du noen gang opplevd noe lignende? Absolutt. I klassene mine gjorde det å danne studiegrupper en enorm forskjell når det gjaldt å forstå materialet. Det er en flott tilnærming. Det er fascinerende hvordan sosiale interaksjoner kan forbedre akademiske prestasjoner. Sikkert. Det er viktig å balansere hardt arbeid med en følelse av fellesskap. Hva synes du? Jeg er helt enig. Natalie's erfaring viser at et positivt miljø kan føre til større suksess. Leksjon 12, møbelfunn. Morgen, Anna. Har du lett etter møbeltilbud i det siste? Hei John, ja, det har jeg. Jeg håper å finne noen gode kupp for den nye leiligheten min. Det er spennende. Gi meg beskjed hvis du finner noen gode tilbud på møbler også. Jeg vil. Jeg har sett noen på nettet, men jeg er usikker på kvaliteten. Det er alltid vanskelig. Noen ganger kommer de beste tilbudene fra lokale butikker hvor du kan inspisere varene. Ekte. I tillegg føles det givende å støtte lokale bedrifter. Har du funnet noen gode kilder? Jeg fant et par bruktbutikker som har unike stykker til rimelige priser. Det høres lovende ut. Bruksbutikker har ofte skjulte perler. Har du tenkt å besøke dem snart? Ja, jeg har som mål å reise denne helgen. Jeg tror det blir gøy å jakte på vintagefunn. Definitivt. Jeg vil gjerne bli med hvis du vil ha litt selskap. Det ville vært flott. Jo flere, jo bedre når det kommer til møbelkjøp. Leksjon 13, reisesamtaler. Hei Anna, har du tenkt på vår kommende tur og overnattingsstedene? Hei John, ja. Jeg har sett på hoteller og feriesteder. Det er noen fantastiske alternativer. Det er flott å høre. Hva slags fasiliteter leter du etter? Jeg håper på et sted med basseng og enkel tilgang til stranden. Høres perfekt ut. Hva med transport for å komme seg rundt i området? Det er også avgjørende. Jeg vurderte å leie en bil for enkelhets skyld, men offentlig transport kan være et alternativ. Å leie en bil vil gi oss mer fleksibilitet til å utforske. Har du sjekket leieprisene? Ikke ennå, men jeg planlegger det. Jeg ønsker å finne en god avtale som passer budsjettet vårt. Smart tenkning. Det er alltid best å sammenligne alternativer før du tar en beslutning. Avtalt. Jeg skal holde deg oppdatert på mine funn. Denne turen kommer til å bli fantastisk. Absolutt. Jeg gleder meg til å utforske og nyte litt avslapning sammen. Leksjon 14, babyminner. Morgen, Anna. Har du noen gang tenkt på hvor søte babyer er?
Hei John, absolutt. De er virkelig søte. Jeg ser ofte på bilder av meg selv da jeg var baby. Det må være interessant. Det er vanskelig å tro at jeg en gang var så liten også. Jeg vet, ikke sant? Å se de små hendene og føttene bringer frem så mange minner. Det er fascinerende hvor mye vi forandrer oss med årene. Har du et favoritt-babybilde? Ja, jeg har en der jeg smiler med en liten bamse. Det får meg alltid til å smile. Det høres verdifullt ut. Det er utrolig hvordan disse små øyeblikkene kan fremkalle slik lykke. Nøyaktig. Det er som et øyeblikksbilde av ren glede. Har du noen morsomme historier fra babydagene dine? Jeg ble fortalt at jeg pleide å fnise ukontrollert når jeg så refleksjonen min i speilet. Det er bedårende. Babyer har så uskyldige reaksjoner på verden rundt seg. Det gjør de virkelig. Det er en påminnelse om hvor rent og ukomplisert livet kan være i den alderen. Leksjon 15. Arkitektoniske vidundere. Hei Anna, jeg lærte nylig om en bygning ferdigstilt i 1914 som ser ut som et middelalderslott. Hei John, det høres spennende ut. Hvilken bygning sikter du til? Det kalles Neuschwanstein-slottet i Tyskland. Utad ser det ut som noe fra et eventyr. Jeg har hørt om det. Men hva med innsiden? Er det like imponerende? Overraskende nok, ja. Innvendig ble den designet for å være veldig komfortabel og luksuriøs for sin tid. Det er fascinerende. Det er interessant hvordan det kombinerer middelalderske estetikk med moderne bekvemmeligheter. Absolutt. Kontrasten gjør den unik. Har du noen gang besøkt noen slott? Jeg besøkte et slott i Skottland, og det hadde en lignende sjarm. Historien var til å ta og føle på. Det høres fantastisk ut. Å utforske slike historiske steder kan være litt av en opplevelse. Definitivt. Det er som å gå tilbake i tid og forestille seg livet den gang. Nøyaktig. Jeg ville elske å se Neuschwanstein slott personlig en dag. Leksjon 16. Orkar Adventures. Hei Anna, jeg mimret om de varme sommerdagene vi tilbrakte i frukthagen. Hei John, det var så fantastiske tider. Stemningen var alltid så levende. Here. Du kunne lukte fersken og høre biene surre rundt. Det var herlig. Å plukke frukt under solen føltes som et gledelig eventyr. Jeg husker hvordan vi løp for å se hvem som kunne samle flest ferskener. Ja. Og så lager vi deilig paie med dem. Smaken var uforglemmelig. En slik givende opplevelse. Det er utrolig hvordan de enkle øyeblikkene skaper varige minner. Faktisk. Det er noe spesielt med å koble til naturen på den måten. Jeg er enig. Disse frukthagedagene minner meg om skjønnheten ved sommer og vennskap. Det gjør de virkelig. Vi bør planlegge en ny tur til en frukthage en gang snart. Det høres ut som en god idé. La oss få det til. Leksjon 17. Julefeiring. Hei Anna,
Planlegger du å gå i kirken denne julen? Hei John, ja, jeg tror det er viktig å feire Jesu fødsel på en meningsfull måte. Absolutt. Julen er en så viktig religiøs høytid. Hvordan pleier du å feire? Jeg går ofte på midnattsmessen med familien min og nyter den festlige atmosfæren. Det høres deilig ut. Musikken og dekorasjonene må skape en så varm atmosfære. Det gjør de virkelig. Det er en vakker tid for å reflektere over tro og fellesskap. Har du noen tradisjoner? Ja, familien min og jeg går også i kirken, og vi elsker å synge julesanger sammen etterpå. Å synge julesanger er en så herlig tradisjon. Det bringer alle sammen i glede. Definitivt. Det er en måte å spre lykke og dele julens ånd. Jeg er helt enig. Dessuten styrker det følelsen av tilhørighet i fellesskapet. Nøyaktig. Det er hjertevarmende å se alle komme sammen for å feire. Leksjon 18. Reisetips. Morgen, Anna. Har du begynt å planlegge turen til byen? Hei John, ja. Jeg vil se de store attraksjonene og nyte atmosfæren mens jeg er der. Det høres spennende ut. Noen spesifikke steder på må-besøk-listen din? Jeg vil definitivt sjekke ut det historiske museet og den berømte parken. Gode valg. Disse stedene er kjent for sin skjønnhet og kultur. Jeg har hørt at de er ganske populære. Har du noen anbefalinger? Jeg foreslår at du besøker Kunstgalleriet også. Den har fantastiske utstillinger. Det er en god idé. Jeg noterer meg det. Hva med lokal mat? Å prøve lokal mat er viktig. Se etter matmarkeder, de tilbyr en rekke deilige alternativer. Jeg elsker å utforske lokale smaker. Jeg skal sørge for å inkludere det i reiseruten min. Perfekt. Det høres ut som du kommer til å få en fantastisk tur. Leksjon 19. Shoppingstrategier. Hei, Anna. Har du tenkt på å få feriekort i år? Hei John, ja. Jeg tror at det å sende kort gir et personlig preg på hilsenene våre. Jeg er enig. Du kan kjøpe en i nærbutikken ved siden av busstasjonen. Det er praktisk. De har vanligvis et fint utvalg av design. Nøyaktig. I tillegg er det en fin måte å støtte lokale bedrifter på i høytiden. Definitivt. Jeg liker å velge kort som gjenspeiler sesongens ånd. Det er en herlig tilnærming. Pleier du å skrive en personlig melding på innsiden? Ja, jeg tror det gjør kortet mer meningsfullt. Det viser at du bryr deg. Absolutt. En hjertelig melding kan lyse opp noens dag. Leksjon 20. Historiske figurer. Hei, Anna. Har du noen gang studert livet til Benjamin Franklin? Hei John, ja. Han var en så innflytelsesrik skikkelse innen litteratur, vitenskap og politikk. Absolutt. Det er fascinerende at han ble født i Boston, en by rik på historie. Det er det virkelig.
Hans bidrag til den amerikanske revolusjon var betydelige. Hvilket aspekt av livet hans interesserer deg mest? Jeg er spesielt fascinert av eksperimentene hans med elektrisitet. De var banebrytende på den tiden. Det er et flott poeng. Hans oppfinnelser og oppdagelser la grunnlaget for moderne elektrovitenskap. Nøyaktig. Og hans forfatterskap, som Epur Ricartes almanak, er fortsatt mye lest i dag. Ja. Hans vidd og visdom gir gjenklang selv i dagens samfunn. Har du et favorittsitat fra ham? En av mine favoritter er: I en investering i kunnskap gir alltid den beste interessen. Det er et sterkt sitat. Det understreker verdien av utdanning. Hva synes du om rollen hans som diplomat? Han var eksepsjonell. Hans evne til å forhandle med Frankrike var avgjørende for USAs suksess. Leksjon 21. Reiseplanlegging. Morgen, Anna. Mens du forbereder turen, har du tenkt på overnatting? Hei John, ja. Jeg vurderer om jeg skal bestille på forhånd eller finne noe ved ankomst. Det gir mening. Bestilling på forhånd kan gi trygghet, spesielt i høysesongen. Ekte. Men noen ganger kan du finne gode tilbud i siste liten hvis du venter. Det er et gildig poeng. Imidlertid kan det begrense alternativene dine hvis stedet er overfylt. Jeg vet. Jeg tror jeg vil se etter en balanse mellom å bestille noen netter og la noen få være åpne. Det høres ut som en smart strategi. Fleksibilitet kan forbedre reiseopplevelsen. Nøyaktig. I tillegg tillater det spontane eventyr. Pleier du å bestille på forhånd? Jeg foretrekker å bestille mine første netter på forhånd, og deretter utforske derfra. Det er en god tilnærming. Det gir deg en komfortabel start samtidig som den gir mulighet for utforskning. Absolutt. Jeg tror det er viktig å føle seg avgjort ved ankomst. Leksjon 22. Flyfrykt. Hei, Anna. Jeg er litt nervøs for å fly på min kommende reise. Hei John, jeg forstår det. Er du nervøs for noe spesifikt? Ja, men jeg hørte at det er trygt og statistisk sett en av de sikreste transportmåtene. Det er sant. Flying har svært lav ulykkesrate sammenlignet med andre reisemåter. Nøyaktig. Jeg minner meg selv på det, men tankene raser fortsatt. Det er naturlig å føle seg engstelig. Har du prøvd noen teknikker for å roe nervene dine? Jeg har vurdert dype pusteøvelser. De kan hjelpe under start og landing. De kan være veldig effektive. Å lytte til beroligende musikk kan også være fordelaktig. Flott idé. Jeg kan lage en spilleliste for å distrahere meg selv under flyturen. Det høres ut som en solid plan. Å fokusere på noe hyggelig kan gjøre en stor forskjell. Jeg føler meg litt bedre bare av å snakke om det. Takk for oppmuntringen.